Det er jo også mye rart, vet du. Det her er jo kanskje en av de verste nå. Jeg tror ikke jeg klarer å lese opp hele. Men det er jo litt sånn, ja, hei, det er trønder da, faktisk. Du er vakker og virker veldig snill og god. Så da har jeg et forslag til deg her. Du har døra di åpen. Jeg går inn på rommet ditt. Der ligger du under dyna i mørket. Ingen snakk. Du har gjerne på musikk. Jeg kryper under dyna di. Forfører den silkemyke huden din. Og så kan jeg faktisk ikke fortsette. Men den er jævlig lang. Og jeg blir litt flau da. Over å lese. Ja, det går under trøndersk husmorporno-kategori, rett og slett. Så tusen takk til deg. Men jeg tror ikke det er min greie. Jeg har jo også fått en del sånn... Jeg får jo en del bilder. Og mange av dem er ikke sånn... Jeg kan ikke vise dem frem. Men... Jeg har faktisk aldri sett så mye kjønn i hele mitt liv som jeg har gjort den siste 1,5 måneden. Det er imponert over hva folk sender.